I 2022 så føler jeg at det er en forventning om at man skal trene. Eller i hvert fall burde det. Dette er både fordi det er sunt for kropp og sinn, men også fordi man skal se bra ut. Når jeg var yngre så trente jeg ganske ofte. Men det var først og fremst fordi jeg syntes det var veldig kjekt å spille fotball. Jeg var aldri særlig god det, og jeg spilte for det meste på toerlaget. Hvis jeg var heldig, så satt jeg på benken til enerlaget. Det var dritkjekt, men jeg fant jo fort ut at fotballspiller, det kommer jeg aldri til å bli. Utover i studietiden har trening egentlig bare falt mer og mer av. Det er nå et punkt der jeg kun trener den første uke hvert semester, før jeg faller av. I denne serien her skal jeg finne ut på om det kommer seg inn i trening igjen, her i Bergen. Jeg skal få hjelp av en personlig trener, jeg skal prøve ut forskjellige treningstyper, og ikke minst skal jeg utforske mine egne mentale og fysiske grenser. Jeg heter Adrian Olsen Bjørnsen, og dette er Adi på benken. Jeg fikk beskjed av roommates at jeg må jo ta before and after pictures, video pictures. I den anledningen at jeg faktisk får en kroppslig utvikling, så skal man se en forskjell. Så da, ser vi opp her. This is my body now. Kanskje hvis du skal flekse, så kan jeg heller flekse på etterbildene, så du ser enda kulere ut. Tavla. Satan, vi tavla. I hvert fall om 3 måneder, så skal jeg kanskje få strammere mage, litt markerte bryster, og en biceps som faktisk er der, muligens. Målet er jo at jeg skal kanskje bli litt mykere. Jeg kommer ikke lenger ned enn det her. Fuck, og bare gjør det. Det gjør vondt bak her, mot i nakken, mot i ryggen. Jeg føler meg jo sånn der med, nå skulle jeg si narkisknekk, men det er ikke lov å si. Men jeg føler meg som en zombie i en zombiefilm, at jeg, kroppen min har det best. Nå er jeg sånn her. Mens når jeg er liksom strekt ut og sånt, så har han vondt. Så det er planen. Få markante muskelutviklinger og kunne bøye meg. Jeg fikk jo en tv-beskjed av roomie, så det var kanskje bare vise overkroppen. Jeg må vise bein også. Så da tok jeg av meg. Han nagen på YouTube, det er ikke dritkult, men hva gjør man ikke for views? Vi ser. Sånn her, kanskje. Ja. Dette er altså musklerne. Jeg har alltid følt jeg har litt mer kant lår, men legger, det er ikke mye av. Men det er altså sånn kroppen til gutten ser ut. Alle profilene. Så da er det jo bare en ting som mangler, og det er jo å se om 3 måneder, om det er noe bedre. Denne serien her handler ikke om at jeg skal bli svære. Det handler jo om at jeg skal få glede av å trene. Og for å finne ut hvordan jeg skal finne gleden, så må jeg prøve mange forskjellige treningstyper. Og ikke bare gå på gymmen. Alright, da er det first day of training. Helvete. Men vi skal altså bort til Sammen City Gym. Oi, grønn mann, kom an! Ja, ja, ja! Og møte PT. Jeg skal møte Christian og snakke med han om hva jeg skal trene den neste tiden. Jeg tipper han kommer til å spørre meg sånn, hva vil du få ut av dette her, og sånn, hva er ditt mål i denne treningen? Og jeg har jo egentlig bare lyst til å si, jeg har lyst til å benke 100 innen sommer. Skal man være sånn skikkelig, så regner jeg med at trening er ikke bare benk og styrke. Selv om serien heter Adi Benken. Gymmebenken liksom, sånn gym bro, sier man ikke protein shakes liksom. Jeg må jo lære meg å gjøre øvelser. Og så finnes det jo så mye annen trening enn å gå bare og gå på gymmen. Hvis jeg sier jeg har for eksempel lyst til å få bedre mobilitet, jeg har jævlig vondt i sånn rygg og sånt når jeg ligger og sover. Og jeg trener jo ikke, og jeg bare sitter foran PC-en sånn her. Og jobber med skole hele dagen, har sånn 12 timer skjermtid hver dag, sant? Hold kjeft, jeg studerer. Sjekk ut podcasten min. Shoutout til Aksel og Ingeborg. Jeg har tenkt som en plan å ha en ny tote bag med treningsklær hver gang vi skal på trening. Tote bagen for å representere identiteten min, sant? Outfit og klær, det har jo mye å si hvem du er. First of all, check those craps out, sant? Dum stil, brei bukser, tjukke ullsokker, siden det faen er kaldt ute. Dum jakke. Denne her får jeg et kompliment om annen hver uke. Hua. Fordi jeg har faen ikke hår, sant? Men jeg har akkurat klippet meg stusset, sånn at det skal i hvert fall se stelt ut, selv om jeg er skallet. Det er fitten. Og nå er jeg på vei til å bli fit. Da er vi her. Trener Sammen City. Jeg har kun vært her en gang før, og det var gjennom at jeg jobber sammen. Jeg har aldri trent her i mitt liv. Så det passer jo bra med first episode, first time. Se om vi finner Christian. Hei! Og det er Christian. Det er så også som Christian. Alice. Adrian. Hyggelig.
Hyggelig, Kristian. Hei, jeg heter Kristian. Jeg jobber som PT her på Sammen City, og jeg skal være Adam som PT gjennom denne perioden. Ja, en gang til, så er det Adrian. Adrian, beklager. Og det er jeg som skal være PT'en til Adrian gjennom denne perioden. Jeg skal bare gå og skifte her, så kommer vi tilbake. Og da satt Kristian og jeg ned, vi skulle chatte litt om hvordan jeg lå an, både fysisk og psykisk, når det kom til trening. Han spurte meg jo sånn, ja, hva har du trent før, og hva er målet ditt, hvorfor er du her? Og jeg sa jo at jeg har jo trent periodevis før, altså jeg har jo vært han som startet på semesteret, har det et par uker, og så går det 3 måneder for neste trening igjen, og så har det 2 uker på igjen, og så er det 3 måneder av. Så jeg kjenner jo til liksom, gymmen og øvelsene, bla bla, men jeg er ikke særlig flink. For jeg har knene, ryggen og nakken til en utrent 60-åring, føler jeg. Da må det skje noe. Jeg kan ikke sitte her og monte ryggen hver morgen jeg står opp. Så da chatta vi litt om det, og vi ble enige da om at han skulle se hvordan jeg lå an med tanke på teknikken da, i øvelsene. Så gikk vi over til aktiv uttøyning, som Kristian kalte det. Og her merker jeg jo med en gang, jeg har aldri tøyd ut i mitt liv. Jeg har spilt fotball både når jeg var kid, og nå når jeg spiller futsal. Og tøyer ikke ut, og nå varmer jeg ikke opp engang, det er bare rett på spill med en gang, blodsmak i munnen, innbytterpuls. Og jeg ser jo at jeg har en lang vei å gå, at jeg følte meg dritsliten bare av å tøye ut. Så da blir det utfordrende, for så er det sånn. Fy faen. Det er tydelig at det er behovet mitt for mobilitetstrening, at det er der. Jeg blir dritsliten med å strekke ut øvelser. Men han virker som en jævla fet fyr, så jeg har troen på det greiene her, ass. Så var det over til styrkeøvelsene. Da var det jo litt forskjellig, men vi gikk over til benkpressen. Her har jeg jo lufta før. Jeg har jo ikke akkurat den teknikken som han viste meg med hvor jeg skal treffe under nipplene, og hvor jeg skal løfte stangen opp til over øynene. Og Kissan var ganske fornøyd, han sa til og med dette har du gjort før, så da var jeg ganske snøyd. Så var det markløftøvelsen. Her har jeg vært sinnssykt redd tidligere for å skade ryggen. Så nå viste Kristian hvordan rumpen min skal stå, hvordan beina skal stå og sånn som det. Og det var jo nice, fordi den øvelsen der er en ting jeg alltid har unngått bare fordi jeg er redd for å bli skadet. Så dette her blir jo steinbra. Da var første trening over. Han Kristian, først og fremst, var en jævla fin fyr. Altså, jeg har troen på at jeg kommer til å like trening med hans hjelp nå i starten. Jeg merket at jeg var mye roligere med tanke på de redselene som jeg snakket om tidligere, med å være redd for å gjøre feil, eller se dum ut, eller ikke klare så og så mange vekter, eller whatever. Det føltes trygt å bare sånn, fokusere på, liksom, på pass på ryggen, pass på rumpa, se på beina dine. I stedet for å fokusere på, ja, nå må jeg ha 50 kilo i benken, eller så jeg en taper. Som jeg kanskje har tenkt tidligere da. Og var det litt rart å kjenne, liksom, da tog vi jo egentlig ganske basic øvelser tydeligvis, men det var liksom muskler jeg aldri har kjent på. Så jeg tipper når jeg våkner i morgen, så kommer jeg sikkert til å ha en jævlig gangs før. Kanskje jeg skal ta en liten sånn morgenvideo av det. Ja, da har jeg akkurat våknet. Jævlig støle. Fy faen. Jeg finner nærlig inn i postet, og når jeg strekker med skulderen, tenker jeg bare på når han Kristian sa sånn, å, du må få skulderbladene til å møtes bak i der. De må møtes. Da er det jo bare å komme seg på skolen, og satse på at jeg overlører. Fy faen. Alt i alt, dritnice. Jævlig positiv innstill. Kjenner ikke sulten. Han snakket jo det om hvor viktig det er å spise jevnlig. Det tror jeg på, og det er jeg dårlig på. Greit nok at jeg skal lære meg å trene for et bedre liv av det, men hele denne tingen her blir jo forhåpentligvis som meg en sånn der en be the perfect version of myself type thing, liksom. Så jeg er egentlig ganske fornøyd. Jeg er spennende på hva man gjør videre. Så nå skal jeg møte han om 4 dager igjen. I den mellomtiden der så skal jeg spille litt futsal. Futsaltrening er egentlig, jeg blir aldri intens liten, og hvis jeg blir det, så er det liksom 1 gang, 2 ganger i løpet av 1,5 time. Så jeg føler dette her er liksom starten på trening.
Det andre jeg gjør er egentlig fasilitere andres trening mens jeg har det gøy. Så alt i alt veldig fornøyd, spent og litt sliten. Ja, jeg kjenner det i ryggen liksom. Så vi får se. Hey!